Burde dirigenter, burde landsmøte. Jeg er skikkelig fan av velferdsstaten. Det er kanskje ikke det mest sexy valgkampslagordet, men grunnen til at jeg er det, er fordi at jeg vil at folk skal føle seg trygge. Jeg skal snakke om utdanning og helse. Vi skal være trygge på at barna våre, mor eller bestefar, får hjelp når de trenger det. Trygge på at det finnes gode rammer i kommune og stat, at det finnes trygge voksne, og at en er trygg på at hvordan en har det og lever, ikke er avhengig av hvor tjukk lommebok en har. For det handler om trygghet, ja, men det handler også om demokrati, om tillit og om det å være nær folk. Vi i Rogaland har på bakgrunn av dette fremmet flere endringsforslag som er innstilt avvist, og som vi håper at dere, gode senterpartister, kan støtte. Og jeg skal nevne deg 7 kort. Endringsforslag nummer 708 handler om alternative opplæringsarenaer i skolen. Vi ønsker at eleven selv, foresette og læreren kan vurdere om eleven trenger dette. For sånn er det ikke i dag. Endringsforslag nummer 725, det er ren faktafeil. Lærerne er i dette øyeblikk i streik, og det er ikke fordi de har fått bedre tid. Vi skal stå på deres side, og vi skal sammen løfte lærerne. Endringsforslag nummer 726 handler om lekser. Her mener vi at kommunene selv skal få bestemme om skolene skal ha lekser. Og vi mener at lekser ikke nødvendigvis skal være noe negativt. Endringsforslag nummer 765 er ren byråkrati. En innføring av nye ordninger som skal styres av forebyggende tjenester, som ikke alle kommuner har, gir mer byråkrati. Og vi vet alle hva Senterpartiet mener om byråkrati. Endringsforslag nummer 775 handler om hvem som kjenner eleven og lærlingen. Her må en ha tillit til at de som er tett på lærlingen kan gjøre den beste jobben. Endringsforslag nummer 822. Jeg går direkte på det jeg tidligere har nevnt om tjukkelsen på lommeboka. At det ikke skal bestemme hvordan vi skal leve. Vi sier ja til gratis SFO til alle, for alle førsteklassinger, og til søskenmoderasjon mellom barnehage og SFO. Endringsforslag nummer 915 hører til helse. Det å føde er en stor opplevelse. Og vi mener at den skal legge til rette for at det blir en fin opplevelse, uavhengig av hva morsmål vi har, hva religion vi hører til, og hvordan en ønsker at fødselen skal være. Det handler om trygghet, om tillit og det å være nær folk. Og det er denne retningen vi ønsker for landet vårt. Takk for meg.